I denne videoen øver vi på temaet helse, trivsel og livsmestring. Du vil høre spørsmål som kan dukke opp på norskprøven, og eksempler på gode svar. Hør godt etter, og prøv å gjenta svarene. Del 1. Si din mening. Hva gjør du for å holde deg i god form? Jeg prøver å holde meg i form, ved å gå tur, nesten hver dag. Noen ganger trener jeg også litt hjemme, eller på treningssenter. Jeg tror det viktigste er å bevege seg. For meg handler det ikke bare om trening, men om å føle meg bra og ha mer overskudd i hverdagen. Hvorfor er det viktig å spise sunt? Jeg synes det er viktig å spise sunt, fordi maten påvirker hvordan vi har det, både fysisk og psykisk. Når jeg spiser mye grønnsaker, frukt og hjemmelaget mat, føler jeg meg lettere og mer våken. Men når jeg spiser mye ferdigmat, blir jeg fortere trøtt og får mindre energi. Jeg mener ikke at man må være perfekt, men man bør prøve å ha balanse og tenke litt på hva man spiser. Hva synes du om sport og fysisk aktivitet? Jeg synes fysisk aktivitet er kjempeviktig for helsa. Det handler ikke bare om å trene hardt, men om å bruke kroppen jevnlig. Jeg liker best aktiviteter som føles naturlige, som å gå tur, sykle eller svømme. Etter jeg har trent, merker jeg at jeg får bedre humør og sover bedre. Jeg tror alle burde finne en form for aktivitet de faktisk liker, for da blir det en del av livet, ikke en plikt. Hva gjør du for å stresse ned? Når jeg merker at jeg begynner å bli stresset, prøver jeg å ta et lite steg tilbake. Jeg setter meg gjerne med en kopp te, puster rolig og prøver å ikke tenke på alt jeg må gjøre. Noen ganger går jeg en tur, ute i frisk luft, bare for å få tankene på noe annet. Jeg har også blitt flinkere til å si nei til ting når jeg merker at det blir for mye. Før sa jeg ja til alt, og da ble jeg helt utslitt. Nå prøver jeg heller å prioritere det som er viktigst. Hvorfor er det viktig å ha fritid? Jeg mener fritid er helt nødvendig. Uten fritid blir livet bare jobb og plikter, og da mister man lett motivasjon. Jeg bruker fritiden min til å gjøre ting jeg liker, gå tur, møte venner, lage mat, eller bare slappe av. Det gir meg energi til å klare hverdagen. Man må ha tid til å hente seg inn, ellers blir man fort sliten og stresset. Er alkohol viktig for et godt sosialt liv? Jeg synes ikke alkohol er nødvendig for å ha det hyggelig. Selv om mange bruker det i sosiale situasjoner, handler et godt sosialt liv egentlig om mennesker, ikke drikke. Jeg liker å være sammen med venner, som jeg kan snakke og le med, uten at alkohol må være en del av det. Det er selvfølgelig greit å ta et glass i ny og ne, men det bør ikke være noe man trenger for å ha det gøy. Nå er det din tur til å snakke sammen med noen om helse, trivsel og livsmestring. Finn en person å øve med, en venn, en klassekamerat, eller bli med i vår Facebook-gruppe eller WhatsApp-gruppe for norskprøven B1, B2. Der kan du møte andre som også vil øve på muntlig norsk. Lenker finner du under videoen. Samtaletemaer, velg 1 til 2 og øv. Hva gjør dere for å ha god helse? Hvordan påvirker stress hverdagen? Hva er viktigst for å ha god livskvalitet? Hvordan kan man spise sunt uten å bruke mye penger? Hva kan folk gjøre for å sove bedre? Er det lett å være fysisk aktiv i Norge? Hvordan kan man hjelpe venner som har det vanskelig? Hva kan arbeidsgivere gjøre for å skape mindre stress på jobben? Hvordan kan fritid og hobbyer hjelpe oss å ha det bedre? Del 3. Ta stilling til en påstand.
Nå skal du øve på å ta stilling til en påstand. På norskprøven må du forklare hva du mener, og hvorfor. Hør på påstanden, tenk et øyeblikk, og prøv å si din egen mening høyt. Etterpå får du høre et eksempel på et godt svar. Folk i Norge stresser for mye. Ja, jeg tror mange i Norge stresser alt for mye. Folk jobber mye, har mange plikter, og lite tid til å slappe av. Selv om vi bor i et rikt land, virker det som mange alltid har dårlig tid. Jeg tror været og mørketida også spiller en rolle. Om vinteren er det mørkt, store deler av dagen, og mange blir trøtte og mister energi. I tillegg synes jeg det sosiale livet i Norge er litt fattig sammenlignet med andre land. Folk møtes sjeldnere, og mange føler seg alene. Jeg tror det bidrar til stress også. Derfor er det viktig å roe ned tempoet, prioritere søvn, og være mer sammen med andre. Skolen bør undervise mer i livsmestring og psykisk helse. Ja, jeg synes det er en veldig god idé. Mange unge sliter med stress og press i dag, og skolen fokuserer ofte mest på karakterer og fag. Jeg tror elevene trenger å lære om hvordan man håndterer følelser, stress og konflikter. Det ville gjort dem tryggere og bedre forberedt på voksenlivet. Søvn er viktigere enn trening. Ja, jeg er helt enig. Søvn er absolutt viktigere enn trening. Man kan faktisk leve uten å trene, men man kan ikke leve uten søvn. Når man sover dårlig, har man hverken energi eller motivasjon til å trene. Søvn er nødvendig for at kroppen og hjernen skal fungere normalt. Trening er selvfølgelig bra, men det kan også erstattes med andre aktiviteter, som å gå tur eller gjøre husarbeid. Men uten søvn fungerer ingenting, uansett hvor sunn man prøver å være. Folk bør jobbe mindre og ha mer fritid. Ja, jeg er helt enig. Mange jobber så mye at de glemmer å leve. Jeg tror ikke vi blir lykkeligere av å jobbe mer. Vi blir lykkeligere av å ha tid til familie, venner og oss selv. Mer fritid kan faktisk gjøre oss mer produktive, fordi vi får hvile og ny energi. Nå er det din tur. Velg en eller to påstander, og si din mening høyt. Forklar hvorfor du mener det, og gi et eksempel. Du kan også skrive svaret ditt i kommentarfeltet under videoen. Vil du øve med andre? Bli med i Facebook-gruppen eller WhatsApp-gruppen for norskprøven B1-B2. Lenker finner du under videoen.